oss til fredagen den 15. april 2011. Og til høyre så det jo boring her nå på gang. Vi går altså ned i kvarteren for Gullbergveien her. Vi gjør dem en roll og graver med en motorbær går for. Det blir jo utenom kvarteren da, men det er jo en forstøpning her og midlertidig mens vi arbeider her. Vi ser jo graver seg mye djupere ned her i kvarteren her. Og borte der står jo formann alt dirigerer. Det har dramatikkjøret. En entreprenør i Fabordal som har boring etter bordformen dramatikkjøret. En gift himmel i Fabordal. Thank you.